en av de tingene som litt kult at når du har drept noen på slagmarken, hva har du lov til å ta? Oi, hva har du lov til å sitte på den tiden der? Mm. Ikke sant? Han ligger der på bakken foran deg. Hva har du lov til å ta av greiene hans? Sko? Sko litt i hans sånn i gråsonen. Smykker da. Smykker, ja. Ja. Tenner? Gulltenner? Du starter der. Nei, din tulling, du har lov til å ta penger og våpen. Men det gjorde ikke, men så, og så er det en gråsone, og så var det veldig, veldig tydelig på at det ikke lov til å ta undertøy. Ikke lov til å ta undertøy, ja. Du kan ikke ta underboska. Yes! Så du kan ikke ta comfortbolsen til... Du kan ikke, det strider mot alle konvensjoner. Ja, så det kan sponsoren din lage en greie på. Det er fantastisk reklame. Det er en gammel regel i Norge om at du kan ta våpenet mine, du kan ta pengene mine, men underbuksa, den tar jeg med meg i grava. Den her kommer Comfyballs til å spørre, kan vi være så stille og bruke den her? Så ringer jeg Asle, hvor mye skal du ha for den kampanjen vi skal ut med nå? Det blir dyrt, sier jeg da. Da må du selge deg knalldyrt. Det var en jævlig god reklame i det, faktisk. Ja, takk. Jeg tror at jeg får en sånn fempakk med Comfyballs, eller tror at jeg blir, er det for drøyt å be om? Jeg ble spurt om honorar og fempakk. I hvert fall.